Halla, halla, da sitter jeg her med selvaste Menkerud. Og det kokte ganske bra på kampen mot Lørenskog. Hva var det som skjedde der? Nei, det ble litt gruft da etter ene perioden der. Og det er sånn som skjer, det jo... Nei, vi må stå på hverandre. Jeg ikke så vant til å være så mye inn I dritten, så det var litt moro å være der da. Det deilig å høre guttene stå opp for hverandre, være litt I dritten der, sånn det skal være I, det, I denne sporten vår. Men du jo, du bor jo sammen med noen gutter. Hvem gutter det her? Jeg bor med Joakim Oppsal og Lukas Trygg og Soler Yen. Så vi en liten firebande der ute på Gressvik. Så det på Gressvik, ja, det høres ut som en god kombo. Hvordan hverdagen der? Blir det litt pranks og sånn, eller hvordan det? Nei, det ikke mye stille. Det det ikke. Så det, nei, det skjer mye. Og vi Jeg mye oppe hverandre, men vi gode venner, så det går veldig fint. Ja, det godt å høre, det godt å høre. Men sånn på fritiden, når du ikke I hallen, hva du driver med da? Nei, sånn om sommeren, litt aktiviteter om, så det golf da. Prøver å koble litt der. Ja, ja. Og så studere, så ja. Det jo det liksom vinteren går til. Sånn, hva du studerer? Økonomi. Ja, mye smarting her I stjernen. Jeg føler det mange som studerer, og det økonomi og masse greier her. Det lover bra. Men sånn, utenom golf og studie, det litt konkurranser og aktiviteter med gutta, eller hvordan det? Ja, altså vi prøver jo å holde hverdagen, at vi ikke sitter for mye stille da. Så det har blitt litt paddel, og vi spiller kort på kveldene, og så det jo litt serier og film og sånt også. Men vi prøver jo å finne på ting da, ikke bare sitte stille. Det kult. Nå, hvem det som best I paddel da? Det meg. Oi, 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 veldig høyt med en gang, det liker vi. Hvordan er konkurransinstinktet når dere ute og spiller paddel og sånt da? Ja, det kan bli hett, det kan det bli. Og det hender at det litt stille I bilen på veien hjem igjen, men det går fort over, så det ikke noe stress. Ja, moro, men sånn når det kommer til matlaging og sånt da, lager dere mat sammen, eller hvordan funker det? Ja, nå bor vi bor på en måte, jeg bor jo med Oppsal, og så bor Sol og Luka sammen, og vi flinke oss. Oss to, hver for oss, veldig flinke til å lage middag sammen, og så hender det at vi spiser alle fire også, da, ja, når, når det passer. Kult. Til slutt spør jeg deg litt, det kommer en stor match på fredagen nå mot Sparta. Hva tror du om den? Jeg tror det kan bli moro. Jeg tror vi trender positivt om dagen, og ser bare bedre og bedre ut for hver dag som går, egentlig. Så nå har vi hatt en uke med bra treninger og god stemning I laget, så det, jeg tror det blir moro. Kult. Det sjanse for at vi får se en Menkerud som går litt inn I dritten, eller? Jeg håper det da. Deilig. Jeg må prøve, nå I gang, så nå må jeg fortsette. Helt nydelig, tusen takk. Lige måte. Lykke til videre på matchen. Takk for det.